Nico og Lido, Kygo og Vince, de har alle gjort seg bemerket i USA, men ingen nordmann er hottere i statene akkurat nå enn DDEs Bjarne Brøndbo. Rockelegenden har nettopp fylt 51 år, og i den anledning sendte jeg min aller beste reporter til New York for å finne ut hvor stor Brøndbo egentlig er i USA. Og Magnus Devold, kan du høre meg der borte i byen som aldri sover? Jeg vet ikke om den aldri sover. Den dupper vel kanskje av og til på sofaen. Men her på Times Square så koker det i hvert fall. Jeg er her i anledning Bjarne Brøndbos fødselsdag. Han er en av de største artistene vi har hjemme i Norge, men hvor stor er han egentlig her borte i USA? Det er det jeg er i New York for å finne ut av. My favorite Norwegian singer is Bjarne Brøndbo. Really? Yes. He's huge over here, isn't he? Yeah, he's getting huge. Yeah. Right. What's your favorite of his songs? Rampa Me. Yeah, why? It's a song about his ass. My favorite songs, Vin Shambakaya, E6, love them. Everybody here is going crazy for them. Ja, musikken til Bjarne Brøndbo, den spilles overalt her i New York, og amerikanerne er full av lovord om den norske artisten. He's incredible, right? Yeah. It seems like everywhere I go, everybody's just, that's all people talk about. Yeah, and I hear it's his birthday too. It is. Bjarne Brøndbo, happy birthday. I love you, man. Please come to the US. Happy birthday, Bjarne Brøndbo. I love you. Happy birthday, Bjarne Brøndbo! I love you! Bjarne Brøndbo er overalt her i New York. Alle snakker om... Excuse me? Who's that on your t-shirt? It's Bjarne Brøndbo. It's his birthday today! Happy birthday! Bjarne Brøndbo-feberen herjer, og den herjer i Fahrenheit, som er vanlig her borte å snakke om når det gjelder temperatur. Ja, Bjarne Brøndbo blir bare eldre og eldre, men også mer og mer populær. I hvert fall i USA.